innsats, altså, folkens! Og velkommen til en Bratten aktivitetspark! Jeg her for å overbevise dere som ser på for å komme hit og ha det gøy med oss! Her vi med racerbanen og kjører med fortråkende racerbiler! Nå skal jeg vise deg noen aktiviteter du kan gjøre. Du var sant, det. Og så bra litt i styrke.